God kveld. Mitt navn Ragnar Ludvig, og jeg finner ikke et gilt høve til at bedre knøttene en nødvendighetshelsam noe færre tvers om 24 i 2025. Det er således at kunding, opplysning eller informasjon, det en tydning av mye lutro løvendjukken, hva det går bitte løv og vi vil gjøre det tog. Og jeg får nytt høve til at se det fra en henting, en tragisk henting som hendte i Kanada for noen år siden, og bruker det som et luktelse inn i det antallet parten av disse opptøkene. Og jeg husker om disse hendelsene som får fram i en tåtje i Kanada for noen år siden. Her var det en ung kvinne som kom i en baden inn i tåtje, og dette var om vedratøy, og det var kaldt og ildfysse, og hun skulle ferast vid sin tågen først om Kanada. Og det som så hender, hun kommer inn, og hun møter startsfolken og tågen her, og hun var så kort inn i en klive her i tågen. Og det som så hender til det, han sier så vi henne, at hva han skal, spurte hva han skulle fære hen. Hun sier så vi han at jeg skal her og forklare henne hva det er. Han sier så vi henne at du må ikke fære ur tågen før jeg kommer her og sier fra når det skal fære av. Så han gav en bo om at være verande vid baden og ikke fære av tågen inntil han kom atter og sier fra. Så gikk det rundt tog og tågen korte og gjør med Kanada, og så kommer en fremmede maver, en handelsmaver inn i kliven her som hun satt, og han kommer og prater ved henne, disse jentene eller kvinnerne ved baden, og han sier så vi henne, han spurte henne hver hun skulle. Og hun forklarer sånn at hun tåsa vi tennesfolk som bor, og de skulle hjelpe henne av her hun skulle av. Og så sier han ved henne at jeg vet akkurat hva det og du skal av. Og jeg skal ta meg av deg, og du skal bare følge trykken, og jeg skal komme og hjelpe til å bære viffer av tågen til alle før. Jeg skal komme til det stoppsteg. Så gikk det langt høy, og så nå sier han via meg, her handelsmæren som sitter inn i kliven her som hun sitter, at det er her du skal av. Neste for tågen stekker, så skal du av, og jeg skal hjelpe deg av. Så han gjør det kjøtt av, og hjelpte henne av, og vi fører alt av, og badene og kona får av. Så kordet tåget vujer. Men det som så hender til at startsfolk i tågen, togtjeneren, han kommer så inn her og spyr etter kvinnene ved baden. Da sier det handelsmæren at jeg har ordnet det her, jeg har sett han av her han skulle av. Og han, sentæneren, han gjør det ikke mer, han får ikke tjekkes ved han om det. Han rann fram til togføreren og sier togføreren her er hent en feiler, at dere må stekke tågen. Og der stekker seg tågen og måtte ligge som revisere eller bakka tågen atter av steg her kvinnan var ferdig av. Det viste seg at det var et stoppsteg, et sånt nei-stopp som kvinnan var ferdig av. Og det var jo en øyelig feil som han gjør det. Det tok lang tid å komme atter til det stedet her kvinnan og badene var. Det tragiske vi hese søvn er til hun enda ikke godt. Det kom atter til stedet, og kvinnan hun var frist i hel sammen med badene. Det så det her, vi tok sin andre. Det var helt ute i the middle of nowhere. Det var ikke affærøy og ikke hus eller nækka, så det var frist simpelthen. Det som jeg vil vi hæsom, det å bruke det som en luktelse inn i det andre leverene. Nå kan jeg ikke firestille med, og det var min personlige vittnesbord til tog inn i dette nødvendig året, at nå sitter jeg i tågen her. Jeg fylte 3,5 år, 26. desember. Da jeg var omvei 12 år gammel, nå er jeg i hæsom tågen, og livet er alvarsamt. Det tåget som jeg sitter i nå, det er av ved i avgrunnene. Det er av ved det som Bibelen kaller for helvete. Da jeg var 12 år gammel, og jeg sitter som tåget ned, myndelig tala, så var jeg kommet i en vakning, kan jeg si. Jeg kom i salarne. Og jeg visste til at jeg var en syndere. Jeg så les at andegods, som er her av hjørnet, han samfører heimen om syndedom, rettvise, og han er sannført meg om mine synd,
og om den kjøttkommende domen i denne her fallene og sinne heim som og liv i. Her sitter jeg som 12-13 år, visste akkurat synden må løves med tendenser til det var konkreta. Jeg kunne godt nevnt det, men det behøves ikke. Men jeg vet at det kanskje har gjort meg illt i løven hvis jeg ikke var kommet til Herren, da Herren kallet jeg meg. Og så hendte det her i løven at jeg i sin tågen, og jeg kom til et møte. Og det var jeg møtte tvær med kvinner som var noe så gamle. Til kvinner ferdig hjem til Herren. Og her på kvinner bjør jeg seg frem til at ta seg av folk, og hvis noen har en antall tørv. Og jeg får så til disse på kvinnerne her ute i møtesalen som jeg var, som unge med. Og til spurte meg at unge med, hva kan du hjelpe til vi? Og det som så hendte til at jeg visste at jeg hadde tørv av bjergaver, at det var frelst. Og jeg visste at man kallet det for å være frelst. Det som så hendte til at det hesa på kvinnorna her, og nu jeg ikke tåtsen, og jeg vil gjerne bruke tåtje, som ved mot avgrundene, til sier vi med, Ragnar, og må stekka ved nesta stopp. Det det Golgata. Og stekka her, nesta stopp, Golgata. Jeg suttje til at jeg kom av her, og det var så fitt av vårt her, men jeg suttje bare med til at Golgata, det noe ved deg at gjøre. Og jeg visste at jeg måtte dodja. Men det var så fitt av vi med det dodde godt å forklare med evangeliet. Det ble jeg oppe i Bibelen, fortalte meg noen ting om at trykve og hjertan, og det fortalte meg noen ting om at hjerta av munnen, og det fortalte meg om at jeg kunne vende meg til han, og akkatte navn hans her, og ble frelst. Da sa jeg til at det var ikke jeg som skulle dodja her, men for at jeg skulle bare sette gilde for mitt liv, for jeg kunne bare sette stån, dette her, som Jesus døg for ødel, dette Golgata-verset. For at jeg kunne føre gjøk noe til her, så måtte jeg trykva, etgang til det her, være trykva, at det var hendt for meg. Og så døg jeg akkurat som noen, og jeg ble gjerne av Jesus, og jeg tror at jeg var oppe at det som i hånden nesten. Rattbestgjørter, at trykva, og til underfullt og størst, jeg kunne vite det her. Så gå til som lurstar, dette her tødninga mykje, vi tåg seg avgjørende, jeg får gjøk noen med til Jesus, og jeg kom inn i et nytt liv. Det vil si, kvinnerne som bor for meg, hjelper meg, peker meg i veien, veleierne kommer, det får det vågjere inn i en våkne og framme, og i en ørentåtje, jeg ser himmeltåtje nå. Men jeg får inn langer atre, og så leis kom jeg inn i det himmelske tåtje, og her jeg enn av vedle himmels. Jeg ble frelstor av nøye, lærer Bibelen med, av nøye, vidtrykv, og jeg lever nå livet av trykv. Rett som man skal leve av trykv, lærer hos år, og til underfullt å vite. Så jeg færre bare innskje, og det skal være min bøn, og innskje at du som høyrer skal vite til, Bibelen lærer til, at det en innbygd kraft i evangelium, og lærer det i kapittel 1 i Rombraun, at det en innbygd kraft som ødel time til frelse. For enstakker til frelse for hvem han som tror av Jesus. Som tror av Jesus. Og da du tror av Jesus, så tror du av navn hans og hva det innebærer. Det innebærer at han akkurat skapare. Og til å møte akkurat skapare enn det og da man møter noen røtte minna, vet jeg at vi kjent han som frelsere av hjertet. Vi kjent han som kong og herre til livet. Og det skal være mye bøn om et innskje for det. Og jeg omedelig glad for at jeg har funnet av herren, og at herren har kallet meg unge herren. Jeg kan fortelle deg om det for om livet, hvordan det er just. Men sammen med herren har det alltid vært godt. Så for jeg innskje det godt nytt der, og Herrens signing ut i kommande år. Amen. Lad deg vende gå til Herren i bøn. Jeg går og feir og går prøys og takka det fire. Det er fullkjøra verk du gjør det krossen om. Og be om Herre at mennesker som høyra og suttja hans oppdøk i Herre, at de skulle teka mot det her. Vi har en einfalda
stigen att teka, det frelsestiget som og mangla öll til det at tryggva og hetta verset, at tryggva og hetta at tu herre døy for jokon, du togs heimse sinto på det herre, og at du reis opp at herre, og hver han som tror det som vil du gjeva liv herre, et liv fra det sjølv herre. Jeg blir inne her om at du signa hver enstakken herre, hesen herre, og at mennesker skulle bli frelst. Amen. Og med hei alt rujtje døme og alt valda fold, fikk jeg både så i læ, at folk var kvarjun sted. Vi ståren mentust nøkt av og kvantør. Nu ta ødse kjent og vel, vær kvar salt ha fru og sel. Einans Jesus frelsa kan, karlars fot nu kallar han. Vevoren til himmelen den åpen. Ikke djevor gull og fær, nekra kom til gostel. Tryggven finner veien. Og i plian nevner døme man som rikdom vann, og leit seg halt og han, og i honom glede fann. Hin rujtje åtte alt tu innstyr til. Ta luivans enda vær, i deg og dom han ser. Einans Jesus frelsa kan, karlars fot nu kallar han. Vevoren til himmelen en åpen. Ikke djevor gull og fær, nekra kom til gostel. Tryggven finner veien. Jesus frelsa kan, karlars